Vi har vel alle dager der vi får til mer enn andre dager. Eller tider på døgnet der det kjennes lettere å mestre enn andre ganger. Hvordan vi fungerer henger sammen med mye forskjellig. Som hvordan vi har sovet om natta, om det er lenge siden vi spiste eller hadde pause. Men også om det er sånn at det er mye slitsomt som skjer i livet vårt akkurat nå. Sånne ting påvirker tilstanden vår. Det påvirker følelsene våre, men også det som vi kaller aktivering. Aktivering handler om hvor sterkt vi er påskrudd. Om pust, puls, spenning i muskler og kroppslig uro. Vi kan tenke oss grader av aktivering i en sånn modell, fra svært lavt nede på blått til svært høyt oppe på rødt. I rød sone er det et for høyt trykk i oss til at vi klarer å være fornuftige. Vi har høy puls, spente muskler og mye uro i kroppen. Vi kan begynne å rope, og vi har ikke så god kontroll over ordene våre heller. Så vi kan lett gjøre ting som vi angrer etterpå. Fornuften har tatt pause, og følelsene styrer alene. Stressnivået vårt er for høyt, og vi går i forsvar. Nederst på blå sone er aktiveringen for lav. Vi er nesten avskrudde og fungerer ganske dårlig. Musklene er slappe, og stressnivået vårt er så lavt at vi ikke får til å gjøre noen ting. Herfra kan veien være ganske kort opp i rød sone hvis vi blir møtt med forventninger som vi ikke klarer å håndtere. Men her i midten, i grønn sone, her er det fint å være. Akkurat passe på. Litt stress er bra for å prestere. Når vi er her, så kan vi klare å gjøre disse tingene som vi vanligvis får til. Vi kan jobbe, vi kan lære, vi kan lytte, vi kan samarbeide, vi kan rydde. Ja, vi kan faktisk få til det meste. Dette området kalles toleransevinduet. For inni denne grønne sona er vi i det vinduet der muligheter er åpne, der vi fungerer og kan få til ting. Hvor mye vi tåler før aktiveringen vår blir for høy eller lav, varierer fra person til person, ulike tider av døgnet og ulike perioder i livet. Vi kan oppleve å få et litt smalere toleransevindu i de periodene der det er litt mye akkurat nå. Det å oppleve traume eller smertefulle erfaringer i livet gjør også noe med oss, og kan føre til at vi lettere bikker opp i rødt eller ned i blått. Fordi tilstanden vår i stor grad påvirker hvordan vi lykkes med vanskelige oppgaver, kan det være fint å kunne noen triks for å bli passelig aktivert når vi trenger det. Alt passer ikke for alle, så du må finne ut hva som passer deg eller deg du skal hjelpe. For å få aktiveringen opp ved behov, kan det hjelpe med litt mat eller drikke, litt frisk luft eller å bruke sansene sine i en aktivitet. For å få aktiveringen ned, kan det være lurt å skape litt avstand. Gå en tur på do. Finn deg noe å drikke eller spis en banan. Trekk litt frisk luft. Mange har også nytte av å puste lange pust eller å telle. Toleransevinduet er ikke en faktisk ting vi har inni oss, men en modell som kan hjelpe oss å legge merke til aktiveringen hos oss selv eller andre. Det er også en modell som kan hjelpe oss å ta grep for å komme inn i en god tilstand før vi skal få til noe som kan være vanskelig.